Hjertelig velkommen til dag 2 av VM i hundekjøring her på Røros. I dag har nordiskklassene konkurrert i tospann snørekjøring, mens sledehundene i sprint har fortsatt med dag 2 til sin konkurranse. Og det betyr at det er kåret verdensmestere i både snørekjøring tospann og i sprint slede firspann. Og vi har fått i vei den første langdistanseklassen, nemlig den lengste. Her i studio så sitter jeg som i går sammen med våre eksperter Lena Boysen Hillestad og Ole Sigleif Johansen. Og sammen så skal vi gjøre vårt for å fortelle deg hva som er det viktigste å få med seg fra dagen i dag. Fra VM og femmeløpet sin del så må vi også informere om at arrangørene har vært utsettet for et massivt dataangrep i dag. Det har resultert i at trekking og resultatservice på Femund 650 har vært nede deler av dagen. Angrepet har de fått stoppet, og systemene er oppatt, men det kan fortsatt være litt rusk som det nå ryddes i på harde livet. Og det loves imidlertid at det er trygt å legge inn betalingsinformasjon for å få tilgang til live race, for å følge kjørerne sin trekking og sånt. Men vi skal komme oss tilbake til hundekjøringa, og vi skal i dag begynne med langdistanse, og den etter hvert ikoniske starten opp Kjerkegata her på Røros. Første spann ut, det var Birgitte Næss. Men hvordan synes du spannet ditt er i år da? Jeg elsker spannet mitt. Alltid? Ja, særlig i år. Neida, det er en veldig fin gjeng som klarer å holde ganske høy marsjfart. Løper veldig økonomisk. En eldste er 7 år, og yngste er 2,5. Så har du jo hele tiden, det ligger jo om kvelden etter du skal sovne ut, sånn at du ser for deg liksom det perfekte spann. En gang så får du til det. Jeg har ikke gjort det enda, men det blir jo bedre og bedre da, så det er jo liksom streben etter å forbedre ting, kanskje. Flotte bilder fra starten på langdistanseklassa. Det her er Femund 650. Litt kaotiske greier det her, Ole Sigleif? Jo, for all del, det er litt kaotisk, men det er jo det er et system, og det er en orden på det, og som kjørerne sa, den største utfordringen er å komme seg opp til starten, og derifra er det greit, og det har gått veldig bra i dag. Det har vært noen små uheld, men ikke noen større dramatikk. Det er i underkant av 400 hunder som skal opp Kjerkegata, regner jeg med frem til her i stad. Og jeg satt og så på starten på formidagssiden her, og jeg synes egentlig jeg bekreftet mye av det som vi også så fra Gjetkjønna i går. Det er mye fornøyde hunder på Røros denne uka.
Ja, det bare blide og glade hunder. Det det her de elsker da, overalt på jord. Så det gøy at de får lov å få ut potensial og kjøre på litt nå. Det mye lyd, men det glede i all lyden, synes jeg at jeg hører. Noe dere la merke til i starten? Du vet hva, jeg så veldig mye glade hunder, masse god energi. Og jeg har sittet og følt med litt utover. Det mange hunder nå spann som på en måte har fått satt en fin åpningsfart, og det ser veldig lovende ut altså. Er det mulig å lese noe som helst og hvordan dette løpet skal bli ut ifra hvordan de første 100 meterne opp Kjerkegata er? Du får en lite sånn der innblikk i litt av hvordan de har tenkt og sånne her ting. Og vi ser nå på resultatene, eller på mellomtidene deres, til sjekkpunktene, at det mye jevn kjøring. Mye jevnere enn hva vi har sett tidligere. Det skal vi komme tilbake til litt senere også, denne åpningsfarta fra Kjerkegata ut. En kjørerne, det noen du merker deg at ser veldig selvsikre ut i år, eller noe sånt før de starter? Merker litt på energien til enkelte. Noen veldig selvsikre, og de har full kontroll. De har gjort dette før. Det her det de virkelig kan. Og så merker andre som førstegangskjørere, eller som har prøvd tidligere og ikke fått det til. Du kjenner at det en sånn liten nervøs nerve i dem. Men det går ofte bra når de kommer seg ut på og får roa ned litt og senka skuldrene. Som du sa, det har gått veldig fint i dag. Et gjentagende sånn spenningsmoment ved starten på femmeløpet, det den her berykta svingen øverst i Kjerkegata. Vi skal ta en kikk på hvordan det har gått der i dag. Og veldig kontrollert ut det her da. Som regel så pleier vi å ha noen som ned på magen og bekker med slener, men i år så gikk det helt fint. Ja, de har lagt om svingen litt og laget litt skikane og dosering og sånne her ting, sånn at man skal unngå de der halsbrekkende svingstuntene. Det jo ikke en sånn utkjøring de har til vanlig, de fleste i hvert fall, fra hundegården sin, der de trener, og det jo ikke vits å legge opp til fiasko sånn sett. Du, Lena, sprint, vi så jo litt derifra i går. Der går det fortere, og det går krappere. Og så sitter vi som har ført femmeløpet noen år, og snakker om denne svingen øverst i Kjerkegata. Hva tenker dere som kjører og har kjørt sprint om den, og den hausinga som til denne svingen der? Det det første gangen jeg der faktisk, og da ser jeg en sving. Jeg ser jo bare en sving. Men når jeg ser kjørerne, og de doningene, og bekledningen på folka, vi har jo lette, enkle, sprettende folk og sleder. Så det jo det som forskjellen. At du får jo ikke kjørt de sledene her på samme måten som vi får kjørt våre. Da. Så det vel ikke svingen der så mye gærent med for så vidt. Men det var tøft ned der også. Jeg så det var kraftig bremsespor, og det ikke bare å kjøre ned fra svingen heller. Veldig oppkjørt. Så det jo gode kjørere da. Nei, og der har du kanskje litt av de forskjellene som vi var innom i går, når vi snakket om forskjeller mellom langdistanse og sprint. Det litt forskjell på utstyret, som sagt, hva som i det, og hvor mye det som skal flyttes på. På grunn av årets snømangel så åpningsetappa i år til Tufsingdalen en del kortet inn. Den nå bare 45 kilometer, og det har ført til at mange har kjørt rett gjennom sjekkpunktet i Tufsingdalen. Og de første spanna, de allerede på andre sjekkpunkt, som Elgå.
gutta som kommer først over 5-en, eller? Nei, det er ikke så tidlig løp på det spillet. Men det er jo en fordel å ligge litt tidlig, for altså, det er jo helt at du slipper jo smitte fra andre hunder og en del sånne ting som er ganske greit. Nå er det kaldt, da, så det er ikke det heller så stort problem. Men du vet jo aldri hva andre hunder har i seg. Så ja, det er bare for å holde fokus nå, ligge først der. Det var jo vakre, jomfruelige spor i usedvanlig nydelig vær i dag. Ja, Har det noe å si for deg og bikkjene og gnisten, eller? Ja, det er det. For altså, jeg tror grunnen til jeg fortsetter å drive med dette er jo det samspillet med å bygge et spann og ha opplevelse med hundene. Altså, jeg har liksom gjort det jeg skal egentlig i underkjøring for det, sånn egentlig. Så nå går det mer på å være ute på tur med hundene. Og så få dem til å prestere. Jeg synes det er det som jeg synes er veldig gøy. Så få dem til å se liksom at de er der man tror de kan være, da. Og prøve å få dem til å yte på det på sitt beste, da. Du har et ganske ungt spann. Er det noen overraskelser på godt eller vondt i løpet av dagen? Nei, de går helt strøket. Så man ser jo det med en gang. Eller hvorfor jeg gjør det. Om du har et spann som kan kjøres med, og det tror jeg faktisk at jeg har. Ja, det blir spennende å følge med videre. Ja, så nå blir det lite hvile. Det var altså fra Elgå, der Thomas Werner var første spann inn klokka 16:36 nå i ettermiddag. Ole Sigleif, hva du leser ut av åpningsetappen på femmeløpet? Det jeg leser ut av det, de har kjørt veldig jevnt. Det er ikke store forskjeller på åpningshastigheten til kjørerne. Den raskeste er på 17,1, tror jeg det var, og så har du de andre som vi forventer skal være med og konkurrere og fighte helt i toppen fra 16,2,3, og mange på 16,6, 16,7 i snitt. Det er lite som skiller dem enda. Og noe av dette vi snakket om tidligere, så tror jeg at vi kan tyde at det her kan bli et veldig jevnt løp. Så ser vi noen favoritter som har en veldig lav snitthastighet, og det skal man ikke la seg lure av, for de har stoppet i forkant av sjekkpunktet, valgt å hvile i skogen før Elgå, og så kjører de bare innom sjekkpunktet, henter litt mer utstyr i sleden sin, hovedsakelig mat og snack, og så kjører de videre. For det er noen som var rett gjennom både første og andre sjekkpunkt her. Ja da, Ronny Wingren var jo først ut fra Elgå, og han har ligget og hvilt i forkant, og det har også Birgitte Næss og Ola gjort. Men det at vi nå ikke ser noen sånne veldig høye hastigheter, det er egentlig litt overraskende ut ifra hvordan vi har sett for oss at løypa er utover i hvert fall. Ja, og jeg er positivt overrasket. Vi fryktet jo hastigheter på 18-19 i snitt på en måte inn, og da vet vi også at det her kan føre til skader som kan komme litt senere ut i løpet. Så ser vi at nå har de dratt ned, vært flinke til å holde farta nede, og det betyr også at sporkvaliteten har vært såpass god at de har klart å holde hastigheten nede. Jeg snakket med noen som har vært ute og kjørt, og de sier at de får til å prate hundene sine ned. De snakker rolig til dem og ber dem om å ta det rolig. Det er jo langt på vei optimale forhold, slik vi oppfattet løypemeldingene i år. Det må da borge for at dette kan bli et tett løp? Ja, og det vi ser så langt, det er jo at de kjører veldig, veldig likt. Veldig spent på hvordan dette her gir utslag utover nå. Har du noe slarv før vi skal begynne å se på hva som har skjedd på Gjetskjønna i dag? Ja, noen har jo slarvet litt til meg i hvert fall. Så en del som er fornøyde faktisk. Jeg har sett litt på noen filmer som de har sendt, og det ser veldig bra ut det de sender, altså. Og det var en som mente at sporene var mye bedre enn forventet, og det er jo god slarv, rett og slett. For deg som har lyst til å følge utviklingen i femmeløpet nå, så vil vi absolutt anbefale Live Race. Der finner du både trekking på spanna, og du får resultatservice om du vil dykke ned i kjøretider, snitthastigheter, hviletider og det hele utover i løpet.
Der finner du også inngangen til å finne resultatservice på alt som har med sprint, nordisk og mellomdistanse å gjøre. Vi skal forflytte oss til Getkjønna, der det i nordisk i dag har vært konkurrert i snørekjøring tospann. Hvordan gikk det? Jo, det gikk ganske bra. Det var rask løype. Det var veldig høy fart hele veien. Hundene gikk kjempebra, så det var veldig gøy. Så bra. Du får få på deg noen varme klær. Might seem like Benoit Tømring did not start. And that means that Trond Are Hoel is starting now from Norway, yesterday's silver medalist, definitely hunting for the medals today. Jeg synes det gikk veldig bra. Det er jo både friskt for bikkjene og oss, men jeg synes absolutt at det gikk bra. Det var veldig rask føre og veldig rask løype. Flotte bilder fra Getkjønna i dag også. Lena, hvordan vil du oppsummere dagen? Ja, det var kaldt og flott. Det ble jo utsatt start i på grunn av kulda på morgenen. Det er en grense på 18 grader på nordisk stil. For hunder og mennesker egentlig, samme som langrenn da. Men det så ut som det gikk veldig bra med alle. Og det er jo så flotte løyper, altså. Det er helt magisk. Og på grunn av Femund som startet, som krysset løypa vår opp i toppen, så måtte vi kjøre halvminutts intervall. Så det ble ganske moro i det vi kalte Sinsenkrysset da, hvor det kommer spann opp og ned hele tiden. Så det var en artig morgen. Fungerte godt uten manuell trafikkdirigering? Ja, de er jo opplært til å... Det er jo drevne folk da. VM. Ja, ikke sant? Vi så Yngve Hoel her. Han vant i går. Hvordan gikk det i dag? Han fikk seg en ny medalje i dag, men ble slått av Danvin fra Sverige, da, som vi så på palllista her. Men kjører jo fort, da. Det var spennende lenge. Knappa inn på forspranget ditt med medalje i dag også? Ja, han gjorde det, altså. Vi hadde en liten prat om det, men han hørte ikke helt. Det andre vi skal merke oss fra dagen i dag? Ja, vi hadde jo Marte Eirin, da, som vinner dameklassen. Og ellers så har vi også hatt masterklasser, de som er eldre. Det er damer 40 pluss og herrer 50 pluss. Og der også hadde vi jo veldig gode resultater i dag. De kjører da med én hund, da, en spann. Det med kulden, du sa det ble litt utsettet start. Gjør det noe med konkurranser? Er det noe som hunder og kjørere føler på at det blir flyttet? Ja, det gjør jo det, men det er jo likt for alle, og ingen vil ut når det er for kaldt. Vi er redde for hundene og innånding da, når de løper så fort. Og samme med mennesker, og ikke minst at man kler seg jo ikke opp etter kulda i nordisk stil og sprint da. Men det er jo litt kjedelig fordi du har vannet og forberedt deg til den tida du skal. Så det tikket inn mange meldinger om når får vi vite hva, liksom. Men jeg synes de oppfører seg veldig fint da. Vi skal se litt mer til Getkjønna, for i tillegg til nordisk så har det også vært konkurrert i sledesprint der i dag. Det blir spennende å se om jeg klarer å holde meg på beina i dag. Hvordan forbereder du deg når du vet at løypene er raske?
Da gjør jeg meg egentlig klar til å bremse litt mer og ja, være litt mer fokusert på at jeg holder meg oppreist. Det var fint, det var raske løyper, ja. Men det gikk utrolig bra. Det føles utrolig godt, og hundene gjorde en utrolig bra jobb de 2 dagene her. Kunne ikke forventet noe mer. Men det er lenge siden sist da. Ja, det er det. 2019 var sist gang jeg vant VM med 4 hunder. Det sist gang, det var første gang. Ja. Hvordan fungerte løypa i dag da? Nei, den fungerte egentlig litt som i går, men kjørte kanskje litt smartere i dag enn i går. Så da ble det ikke noe trenings i dag. Lena, nå tror jeg du må ta med eksperthatten og på med mammahatten. Gull til André Boysen Hillestad. Tok favorittstempelet i går og innfridde i dag. Var det en sånn klassisk tur i parken, eller hvordan var det du som så på det? Absolutt ikke. Det er, selv om det har vært mange gull i familien, så hvert av dem henger veldig høyt. Og det er alltid vanskelig å få tak i dem. Og for André, da, så hadde han en fin inngang i 2019 når han kjørte første senioråret. Og så har han vært god, men ikke helt der oppe. Så det var kjempestas, altså. Veldig. Og det var jo ikke gitt etter gårsdagen 11 sekunder, en hund som må gjøre fra seg, eller det er jo løyper som går hit og dit og overalt, med bare sånne små mønepanner som sperrer av. Så nei, det var sånn, det var ikke sikkert før den var inne i mål, liksom. Men veldig stas, altså. For oss så betyr det jo fryktelig mye, da. Hva er det som har klaffet så godt akkurat nå de dagene her, da? Nei, det har alltid gått veldig bra, og det er små marginer. Så det er vel ikke noe sånn spesielt som klaffer bedre, men han er jo god på å stå på den sleden. Og det er jo en teknisk løype, og det liker vi jo. Og det er litt vanskelig. Han flippet jo rundt i går i den verste svingen, men var jo oppe på en nanosekund. Men det er nok andre som kan ta det litt penere, da. Men en ekstremt høy fart. Og det, hvis du på forhånd hadde sagt at de skulle ligge i over 35 i snitt, så hadde jeg blitt skeptisk til om bikkjene taklet det, da. Litt store hunder, det er hardt for dem. Selv om det er korte distanser, så blir det veldig hardt. Ole Sigleif, du har jo stått litt på gjetkjønna i dag som langdistansekjører og sett på håndtering av sleder og tekniske partier. Er det noe du har merket deg her? Hun snakker jo det om at den er god til å kjøre slede. Ja, herre verden. Altså, jeg må bare ta med hatten, rett og slett. Den håndteringen av slede, og virkelig kjøre slede, det ser man der. På langdistanse, så man står litt mer og henger, altså. Men det er for all del, det er helt andre hastigheter vi opererer med, og distanser. Her må man virkelig være på hugget. Og jeg skal nesten være så kjepphøy å si at de 2-3 første spannene som kommer i mål, det som avgjør det er ikke bikkjene, altså det er kjøreren på håndtering og virkelig kjøring av sleden. For jeg ser virkelig noen som knepper sekunder kontra andre der, altså. Det er mye å hente. Og i hver sving, når det blir så mye svinger som det er oppå den der skiskytteropplegget der, så tar du litt i hver sving. Og han kom jo i 43 ned på den der krysset der, da, hvor han gikk rundt i går. Og da er det bare gønne på, liksom. Det er kult å se på, det er kult å kjøre når det er sånn, da. Jeg ble fristet, jeg. Ja, du har prøvd løypen her? Ja, men på ski. Vi har gått igjennom på ski. Da har du full kontroll på hundene, i stedet for å kjøre slede og risikere at de tar feil vei. Når man tester løyper, da. Så vi er mest på ski. Så bra. Og på fredagen, da er det fellesstart? Ja, da er det i hvert fall bare å smile og komme oss. Det blir helt sinnssykt. Starten er jo kjempefin, bred og fin over gjettkjønna.
og OK videre oppover, og så kommer du inn i skiskytterdelen og opp på det svingete partiet, og den der, hva dere kaller det, på toppen der, hvor du ser ned på begge sider, der det smalt, altså. Da må man kjøre med hodet, eller med albumene, kanskje. Ja, det der blir spennende. Altså, det med forbikjøringer i de hastighetene dere opererer med der sånn, det skal være ganske strukturert, altså. Ja, det skal det. Vi jo veldig strenge på det også. Man skal ikke nærmest se på de andre hundene når de passerer. Og det litt annerledes med langdistanse, tror jeg, for der har du tid til å liksom hilse litt i forbifarten, uten at du gjør noe, da. Men her det veldig sånn, det trenes på sånn, altså. Så det skal gå bra, men det blir nok gøy å stå på den toppen. Det mulig jeg sniker meg opp dit. Ja, jeg skal snike meg opp dit, ja. Det der vi kommer til å se det. Og vi har jo, i tillegg til slede da, så har vi jo nordisk stil combined, hvor de starter med pulk, fellesstart, og går hele runden sånn 2 ganger som de gjorde tidligere i uka, og skifter til snørekjøring, og så tar av, sånn som skibytte, da det sånne pitstopper da. Og da blir det blir heftig det. Det absolutt verdt å ta turen på Getkjønna for publikum den uka her. Det full fres der også. Vi skal ifra slede sprint tilbake til slede langdistanse. Årets femmeløp, jeg tror det 35. i rekka. Det 35. arrangerte, og så har vi jo en sånn covid-periode, så 36. Ja. Og det en mann som har kjørt samtlige og kommet til mål på samtlige, og omtales da dermed som kongen av femmeløpet. Han har vunnet ganske mange av dem også. Robert Sørli, han sto selvsagt på startstreken i dag også. Det litt morsomt da, Robert Sørli. Nå står vi her og diskuterer. Hvordan det? Har du vunnet 13 ganger, 14 ganger, eller kona di mente kanskje 15 ganger? Nei, 15 ganger tror jeg ikke jeg vil. Men jeg tror jeg vinner 14 ganger. For når jeg vant 13, og så jeg litt sånn overtrodd, så tenkte jeg nå går det sikkert ikke klare å vinne mer. Eller det tenkte jeg også når jeg tok den 13. seieren. Så, nei, jeg tror det 14 ganger å vinne. Men du sier litt at du har kommet ut av tellinga. Hva det som gjør at altså, du har stilt opp i alle gangene femmeløpet blitt arrangert, og så har du kommet til mål hver eneste gang. Hva det du får til som ikke de andre makter? Nei, altså det jo noe arbeid som ligger bak dette her, og så det noen tilfeller noen ganger. Men jeg føler at hvis jeg skal stille på startstreken her, så må jeg ha gjort en jobb som skal til. Og det jo noe av grunnen til at jeg har kommet gjennom, så har jeg ikke skadet meg eller brytet noe det heller. Så at man lidenskapelig opptatt av dette her, og at man har gjort en jobb man skal. Men mange vil jo si at du måtte bryte for at det skjedde noe uflaks. Ja. Men det uflaks, eller har det også noe med å være veldig godt forberedt? Det har noe med å være veldig godt forberedt, men selvfølgelig så kan man ha uflaks. Du kan jo gå på trynet og brekke en arm eller skade deg og sånne ting. Da. Men heldigvis, alt i bordet så har det gått bra hver gang. Det ikke bare tilfeldigheter heller. Jeg har jo kjørt noen år, da. Jeg har jo rutine. Dette en erfaringssport. Jeg har jo med rutine å gjøre. Lese underspannet. Men i år skal du få en litt ny opplevelse, for ruta jo lagt om, eller løpet lagt om litt på grunn av snømangel. Jo da, men jeg har kjørt Grådalen mange ganger, vi altså. På disse årene her så har vi kjørt den mange ganger, så det helt greit. Jeg synes det helt greit. Det blå himmel, det kniper under skoa. Det sånn det skal være. Det helt perfekt. Fint blir det på dagen i solen. Ja, det blir nok bra. Ja, riktig god tur. Takk. Robert Sørli har gjennomført samtlige femmeløp. Ingen har vunnet så mange av dem som han, og han har vært med på så godt som alt i langdistanse hundekjøring. Han har vunnet i Dittarod 2 ganger, han har vunnet Finnmarksløpet, men en VM-titel, det har han ikke. Neida, han har faktisk blitt snytt for den titelen der sånn, og jeg helt sikker på, Robert, altså man kan snakke med henne om det, så det litt sånn der, ja, nei, men han mangler den VM-titelen. Han har alt annet. Den vil han ha. Det mannen å slå. Enkelt og greit, altså. Hvis man skal være med. Robert Sørli jo i norsk langdistanse. Det jeg vil påstå Lena Boysen Hillestad for sprint. Ikke sant? Du har mange internasjonale medaljer. Du har ikke gitt noen tips? Nei, vi har pratet litt opp igjennom. Men det vel å få tips fra hverandre, tror jeg. Hva det dere utveksler når dere snakker sammen da? Nei, vi har vært på noen foredrag og pratet litt om trening.
Og finne ut at hundekjøringa litt likere enn vi tror i de ekstreme sidene da. Men det skiller seg da på slutten av høsten. Men litt overraskende at vi egentlig gjør så mye likt da. Robert Sørli har jo aldri brøtt et eneste femmerløp. Jeg er usikker på om han har brøtt noe løp i det hele tatt. Hva er det som gjør at han aldri brutt? Robert har jo bygd opp mye erfaring over lang tid, og alltid stilt godt forberedt til start. Det er lite tilfeldigheter. Han har en viss ro i seg av natur også. Han er ikke den du klarer å stresse opp mest mulig eller så lett. Og han har holdt seg sprek gjennom årene sine i form av jobben sin. Så jeg tror det er en sånn sum av alle faktorene som har gjort at han faktisk har klart seg vanvittig bra gjennom mange år. Du nevnte jo i går når vi snakket om favoritter. Han er 67 år mannen, men han er jo en favoritt. Ja, helt klart favoritt. Og langdistanse spesielt er jo en erfaringssport. Du kan høre så mye du vil på andre, men noen erfaringer er du nødt til å ha selv kjent på kroppen og sånne her ting for å få det til. Og så er det mye med samspill mellom deg selv og hundene. Det er ikke bare, du kan ikke sette hvem som helst bakpå der og tenke at det går greit. Altså. Er det overførbart til sprint, eller? Ja, det er jo helt likt. Jeg har jo hatt hunder når barna vokste opp som ikke ville gå for dem i hele tatt, fordi de ikke stelte med dem når de var veldig små da. Så jeg hadde 8 bikkjer i bilen. Jeg måtte låne hunder hver gang vi skulle kjøre løp, for de bare løp ut, og der var ikke mamma, nei, da snur vi. Og det synes jeg egentlig er veldig godt og charmerende med hunder, at jo bedre du kjenner dem, jo bedre yter du for deg. Og det skal jo være respekt, gjensidig respekt, og det å stole på hverandre og sånn. Det synes jeg det er jo litt det fine med sporten da, og de som gjør det bra, de har nok et særdeles godt forhold til hundene sine. Og det er jo litt godt å vite i sånn konkurranse som det VM-et her er. Vi har jo hørt om det 3000 hunder her denne uka, og alle sammen er jo overbevist om at har det godt. Du får ikke tvunget hundene til å løpe, ikke over tid i hvert fall. Du kan kanskje gjøre det i et veldig kort periode, men hemmeligheten er jo at de skal ha det fint. Altså å være glad hele tiden. Det skal jo være på glede man gjør det her. Vi nærmer oss slutten av denne sendingen. Vi må ta med det. Det er dessverre et spann som allerede er brøttet på langdistanse, Ole Sigleif? Ja, det har vært det 2 uhell som jeg kjenner til. Niklas Rogne har vært uheldig og høgg tak i et eller annet med piggrømsen sin, så det har blitt brekt en bolt der. Det har blitt fikset opp i veldig lett reparerbart. Den som har vært mest uheldig er jo den tyske som kjører med reinrasa, Henrik Startnau. Han har vært uheldig, velta med sleden, slått seg kraftig i skuldra, og måtte tilkalle hjelp, rett og slett. Han kjente med en gang at dette her er ikke noe å kjøre videre med. Og fra alarmen gikk, så gikk det vel 25 minutter til han satt i en sykebil og var tatt godt vare på. Så det er imponerende av Femundsløpets organisasjon, altså, som klarer å være så kjappe på ballen. Nå var det riktig nok ganske nærme, men allikevel, det var en god lakmustest. Altså. Ja. Og der har det gått bra med spannet også. Alle hundene har det like bra. Ja da, og han selv er også skrevet ut av sykehuset, så det har gått bedre enn fryktet. Det er godt. Ja. Og på Gjetkjønna har det gått uten uheld? Det går uten uheld. Vi hadde ei fra USA i dag som røyk bindingene da de tok første skøytetaket. Det kom vel 2 meter. Det er trist når du har flydd fra USA, men sånn skjer. Små uheld. Ingenting med hunder eller mennesker, nei. Det er godt. Langdistansen den fortsetter inn i natta, og sprint og mellomdistanse skal nå gjøre de siste forberedelsene til morgendagen. Lena, nordisk har pausedag i morgen. Hva som skjer i sprint og mellomdistanse da? Ja, da er det dag 3 for 2-spann og 4-spann junior og RNB, Siberian Huskyene. Og da blir jo det verdensmestere som blir kåret der. Og så starter vi mellomdistansen, som er 46 kilometer. Første av 3 dager. Hva du tror vi kommer til å snakke om fra de grenene i morgen? Jeg tror 2-spann, hvor vi har en annen og en 4. plass nå, og det er veldig tett. Det tror jeg er det som er heftigst å følge med på morgendagen. Ole Sigleif, hva vi kommer til å snakke om fra langdistanser i morgen? Vi kommer til å snakke om starten på 450, for all del. Den går av stabelen i morgen klokka 11, så alle som er i området må komme seg til Kirkegata og være med og jazze opp stemninga der.
På 6.15 så kommer vi til å snakke om utviklingen i løpet. Kikke på hvem som har begynt å kanskje utkrystallisere seg. Hvem som har puttet mer hvile i potten enn den andre, og hva dette her kan føre til senere i løpet. For de er jo fortsatt på oppvarming. 4.15 skal jo kjøre samme traseen som 6.15 gjør i dag. Ja. 6.15 forventer vi inn på Drevsjø, Flendalen og tilbake til Drevsjø 2 antageligvis i morgen. Ja, vi håper det. Nordisk-klassene starter på Getkjønna klokka 9 i morgen. Da er det å møte opp der og få med seg all actionen som foregår der. Og så går det an å stikke seg en tur opp i Kjerkegata klokka 11 for å få med starten på 4.15 på langdistanser. Og så er det 6-spann mellomdistanse på Getkjønna fra klokka 1:30. Så det er med andre ord all verdens muligheter til å se mange glade og topptrimma hunder på Røros gjennom hele dagen i morgen. Vi skal takke for oss for i kveld, og vi er tilbake med en ny kveldssending i morgen kveld klokka 8:30.